Hej. Og gledelig jul, hvis man kan si at det en. Vi får at vi klarer å få at 4-4 minutter cirka om tabernaklet. Og når vi begynner, så får jeg be at stått på en feir heilige. Takk for at vi kunne ha samfunnet av det. Takk for Jesus Kristus som gjør det stolt, som ble menneske, som døg og reist opp at ratter. Og takk for hvordan vi tog utvig i åkne ved å ta ikke øvelt hele feir. Takk for nøye tøyna, siktene deg til åkken og lærte åkken åkkurs ur ryke året tøyna. Gjev åkken åkkurs. Gjev åkken vi kunne jakle på, jøkken dagen, jøkken vikna, jøkken nødja året feir, åkker som kan ryke åkken og styrke åkken, amen åkken og tek for to erst, og hver vid gitt her. Amen. Tabernakli er et omedelig størst evne. Men som dømer hva det fyller i skriftene, så vet man vel at diskutera skapan, ikke skapan, og også lykta mittlanda. Det er kapittel 1, 2, 3, første Mosebok. Tabernakli, det fyller kanskje 4 kapitler, og i Mosebok. Og åttna sier hva det viktigere og mindre tøytning, og hva det mer tøytning, så i alle forhold, hvis man ser det her spek opp mål for nøren, for det er god helter, så fyller i alle forhold tabernakli og medaljanekv. Og hvis vi så samsundstekker tabernakli og fer iver i templene, så kommer vi at han som tabernakli bare være en sånn fyrleipare til. Så jeg vi til at tabernakli og templi la halvtje domren som god bygde fyller og medleggen skriften og medalet. Og jeg så om i årsøk så burde jeg sagt seg selv at det er noe som vi kanskje fleste av oss burde vite sin mer om. De fleste av oss vite og jeg lyder om det. Midtland tror jeg at det er så utrolig tungt å lese. Torst, og hva mener han vi? Til elen, og til sølv, og til gull, og til akasjevier, og til hattamos, til tungt dette, og torskilt. Og jeg skal være først til å innrømme at lengt verda fra mer at jeg sier at jeg har skilta, men jeg har alt for lyst til lydsint om det, og lyst jeg synes hva de andre har sagt om det. Og jeg kan anbefale en av bok som er her. Her er ikke tøtje en tøk, og her er nesten en pers hvis du vil ja. Og det er skugga mynter. Og det er føresk. Skriver av Osvald Kjerpo. Her er kanskje en av beste bøkene som jeg skriver om tabernakle, så det er ikke øtterføren til vanlige mennesker å lese. Og en myndelig god bok. Så for jøkken alt her, og så nekk meira, enn det som vi får ta som i det. Tetjen og sånne. Hvis det er hodet til. Hun er god, og medalje er god. Vi leser i Mosebok, vi får ikke lese snakk, for det er simpelthen det har vi ikke tøyd til, og ja, jeg vet ikke skilja det lykka vel, men akkurat for jeg lykka vel er at i Mosebok kapittel 19, her er Øyslandsfolk, kom ut i Egyptalandet, jøkken øyemørsene, og standa nu under Sinai i fjall. Og her sier God, Moses var oppe her til God, og her fer han loven av mittlanda, steintalvenar, og her fer han eisen vita hvordan han skal bytja tabernakle. Men God sier tydelig at sier vi følge at det skulle komme inn under fjallet, her skal stig settes opp, marsk settes opp, til må ikke komme tattar i natta. Kjemmer et menneske inn her, så dør det. Kjemmer et kreaturen her, så dør det kreatur. Tid er de her nere, og er de her oppe i fjallet. Og her får folk ikke lovene. Og de sier at vi skal halte alt dette. Ikke problem. Stod at han nå byttet det gullkolven. Og tilby han, og brådde på denne veien der som det lova. Men her sørger vi hva det god er,
og hver menneskene eller Israelsfolk vær. De hadde ongan chans at narska skot. Kommer dit inn hatta marsje, så dodja dit. Mennesker til å krya til å lukka mykje. Og så bytja de tabernaklet, derfor vi hitja etter, men da vi så kommer i 3 Mosebok kapitel 1, og at Eisens har en tunge kapittel, at det er offrende og alt det her. Andre Mosebok endar vi at Moses gjør i ødlentøy som Herren er sagt, og bytja tabernaklet. Helgedommen, og Gud flyter inn i helgedommen. Og så byrjar 3 Mosebok vi heson at Herren kallar av Moses og talar vi han ur samkommenkjalten og sier talar i Israelsmen. Så ja, det Andre Mosebok 19, God var her oppe, menneska var her. God var gømter i tåre og myrsk og skudje stendur. Falskje øtaist. Sjalt Moses sier i dodje, så øylig var sjånen. Og så bytje god en halvdom. Ta mennesker ikke kunne komme til god, så kom god ned til mennesker. Og det er det som halvdomen handlar om. Tabernakle. Og nå halte jeg at det blir å bli vekkost. Jeg ikke kunne komme til god, så sier god, Einar, så skal jeg komme ned til tøyen. Og det er kanskje jeg snakker vi jola gjør dette at ta god kom ned til mennesker. Nå, vi får 4 tøyman, at ta seg bare generelt om halvdommen, og 17 tøyman vanlig vi kunne fære en liten gangetur fra det første, fra inngångsene og inn til endan. Det er så at hvis man vil opptidgen av tabernaklen, det er bare 2 rom i tabernaklen, innere og innere rom og åttere rom, ja. Det sier at det er året så vant til for man vittles der inne. Her er 2 rom, men man finner ikke ut av rett, og det her er så rævlig anlegg. Og det er nok så fascinerende gjør det. Halvdommeren, det er vi skriva. Norr, soer, vester, ester. Og det her har vi lykka i bakhøtten noen. Tog at årgods er øyla rukt. Øyla nega matar. Altså, her er sånne detaljer som onkersvekning genga atter og sånne. Ja. Tabernakli eller halvdommeren. Jeg finner en som har en stift. Han var her var ein forgarer, så jeg sier. Ein hor, ein inngått. Hette er bare et hegn, en gær. Ein hor. Inni ui, her som er kallet for forgaren, her var sjálfur halvdommeren til tabernakl. Det er ikke tekna i støttarforhold, bare så det er her. Det skulle kanskje være her, men til skilja på en. Og her var så et forheng. Hadde vært her. Hetta var kalla fyrir til heilaja. Og det var kallet til allerhelger. Hva er det? Egla simpelt. Og her sier man at her er det dette vittlas hvis man får inn tog at her er øyne egg. Her var det som vi kallet for ørsk. Og så her. Her så det folk ropar en stav her og en stav her og hukte mot hver nøron. Her var et røydelsesaltar. Her var en Josastadje, hvordan man så teknar han var 6, 3, 4, 5, 6, 6.
Han var så läs. Det är också så här, vi tjej armen. Här var ett bord som är breja, 12 brej. 8-4, her var det vattnøylet. Og så var det altar her. Som sagt, dette er ikke teknisk støtta forhold, men hadde det vært her. Her var god. Her var ørst. Her inn og det aller heiligste slapp høvespresteren ena for mars. Annars ginger prestene her alla tøyne her inne og gjør det tjeneste dagliga. Hvor de olja lampene, skifte breien ut og brende røykelse av altaren. Men her inn for høvespresteren bare ena for mars. Og her ser god vestanfyr. Inngående var her, Estersøyen. Skulle du inn her, så måtte du først forbi altaret, varsjøylade, her inn, og så her inn. Bare for at her Vester og Ester, det ble opp av første Mosebok. Det er for at sinter av detaljen i Årgods, første Mosebok kapittel 4, nekker av detaljen i Årgods, Fyrsta Mosebok 4, 16. Her sender det Kain, Hidripi og Abel og alt det, og så tar seg god han sammen. Og så sender vi 16 at så får Kain borster fra Asjon Herrans og bosettes i landet og nådd Estanfire Eden. For var det at Adam og kvinnan hadde samfunnet god, det var i Eden. Det ble kort ut ur Eden, da det synte av også. Og nå vente Kain seg borster fra gode, og bosettes Estanfyr. Årgods er utrolig rukt. Prøv å bleie opp av første Mosebok, etter, til det er sikkert. Kapittel 12 og vers 8. Det er stått til detaljer. Her stender om Abraham, første Mosebok 12, 8, er at sånn får han hiene, og får til fjøtlene Estanfyr i Betel. Her reiste han kjaldsut, så han hei Betel Vestanfyr, og ei Estanfyr. Betel, det betyr jo husgodsa. Bet, hus, og el til god. Så husgods hei han Vestanfyr, ei hei han Estanfyr. Han var i middelen her. Han er god oppa vinstre, så jo han hei ei, som merker en ruin, øying, hei han midt i middelen. Her er jo han ikke fast som ligger i middelen her. Ångstan i middelen. Eit bein kvar leiren. Det er god, årgods er øyla sottalt på denne måten. Her var god. Og ta Jesus får ur rummen i erva ut til Getsemane i Kedrons løk og enda i Golgata, da får han faktisk etter. For oss venter Jerusalem. Borste fra god. Kvoi, for vi kunne komme til god. Så det har stått litt detaljer i årgods. Ta vi lesa om det tabernaklet og i Mosebok. Ein årsak til at det er så drutt og tungt å lese, til dette er at alt stender minst tverrfyr. Vi leser først at God sier vi Abraham, takk er døme om det, at først, Anna Mosebok 25, dette er eneste døme vi takker oss her, men det er bare for å vise at kvita kan være så drutt å lese, og kanskje ta skilt. Anna Mosebok 25 og 1, her sender at Herren taler vi Moses og sier, siv Israelsmenn at her skulle komme, vi går av til moen. Nå er det god
og talar med Moses og sier, såleis og såleis skal du gjøre. Vi så først til Mosebok 35. Under Mosebok 35, her sender at Moses kattla inn og saman alla samkom Israelsmanna og sier vi til hettir til og i herren alaktikkon er gjerra, og så fer. Fyrre leser vi hva du god sier vi Abraham, da sier vi Moses. Du skal bytja en ørsk, hon skal være så snekvar Ellen, hon skal være så hø, og hon skal være gjør det høsnes tilfællen, og så skal du gjerra nir og ut ditt helger, sier god vi Moses. Nekra kapitlas hettene, nå leser vi at Israel vil gjøre det som god har sagt her, da sender nesten identiskt vid det som står. Og tog vi da, vil du skrive en lenge bok, så er dette en god oppskrift. Du sier en kapittel om hva du atler å gjøre, og så lager kapittel 18, så skriver du en nødja kapittel om akkurat det samme. Det er nødja sånn. Men så er andre Mosebok oppbyggt. Moses gjør såleis, og Moses gjør det såleis. Alt er det tverfer. Det man sier, kan godt ha vita, at det er ikke to som er blitt svart i egnen og først blir så dopult, men det sender dopult. En annan som kanskje fyrir at på en helda min dag og sånn, alt som vi leser om inni i Sjalmor Tabernaklen, tilfær her inne, det gull og akasievier. Utan at du kan hugsa mer om det hva det men tilfær vi brukt gull og akasievier. Utanfyre, det er hans hespeie, hatta akasievier og bronx, eller kåpar. Jeg har alltid det skal være bronx, men lukka mykje, det er ikke kåpar. Det han sier at hatta gull, to vi herrene, her ute, her kåpar. Og det en årsøk for tog, det og det nå til her man kan vittlas, det hva betyr alt det, hva betyr gull, hva kåpar, hva det til purspurbloa og skarlagsreia og alt det her. Det stender ikke Bibelen at hetta lik vi hatta, eller gull lik vi, eller akasievir lik vi. Men det her utan Ivan altså, ein myndarliga tydning hver ui mittel anna at akasievir merker menneska, ta menneskaslige holdt som rådskåd ur turrare gjør stendur om Herren Jesus og Isaias. Det er turre kvisten som vaks opp i hjørnet. Og alt dette her ble gjørst ur akasievi, sånn her tilfærende som ikke vir i hei. Men det ble snikka til, stamnar ble halva beinar, snakkar, og så blir det klattar ved gudle, som ta heilava, ta reina, ta dyra, ta himmelska. Til sarstei med, men sånn til en god sarstua, hvordan ui, hvis det luttle veselig akasieviren ble brukt i halsdom gods, han ble klatter vid gudl. Utrolig vekkert. Vi kom inn mer nå at det her, det er for å ta som hver tilfær ser, eller hver lot ser. En annan som avverst, det at alle halsdomren skulle bytjast vid gavon. God sier vi Moses, sier vi Israelsfolk, at de skulle komme vid gavon. Jeg bytjast med halsdom fyrir. Og det et øylig videre, altså vi her var god og alt det der tekve og hette gjør det spekle, og vi hokste om hetta, hette trealer, og vi kom ur Egyptalandet. Her var i øyemørsene, her ånds. Og det skulle være igjen i øyemørsk, og i x antall år.
Og jeg vet ikke hvordan man hukser i ta, men hvis man utover alt hukser om pensjon og ta man ser bygge opp for framtøyene og alt det til forskjellige. Ja. Det er ikke nok hvis man hukser til lovarkraft nå. Tror jeg at om x antal år skulle vi jeg vet ikke om man hukser så løst eller man bare levde fra hånden i munnen, men her kommer vi ødelen tog til 8. Gå til Moses og bygge halvstånd for. Hvordan spegl 8 man ut igjen i øyemørsk? Det kan så ut. Jeg råkner vi til at det var gømt til å spekle, så kan man sprekke ui, og så har man brukt en liten pett i her til å spekle seg vi. Og da Gud sier, jeg vil gjerne ha det å spekle. Så kom det vitt. Halvdommen ble bygd ved gaven. Og da sender som anden lærte og hjertet dreiv kom det ved gaven, vi tog som de 8. Vi leser Nya testamentet at Gud elskar en gleden djevare. Her så folk som var glede da det kom til de 8 til halvdom herrans. Det er en ting som ikke ble bygd ved gaven. Alt det her, halvdom her, han bygde stabbona. Det kommer kanskje hvis vi var tydelig til. Det er stabbar. Altså, lukka sunt, det er plankar som setter opp, eller plankar som grattar å bruka. Og det var akasievier og klatte vi godle. Det var ute igjen i øyemørsk. Og stabban, eller disse plankene blir ikke sett ned i sanden. Og så stod det her, vi som har lise fjallapratikna mitt landa, enden av fjallapratikna, her sier Herren Jesus sjálfur at grundarlegi faktisk viktigere enn hus. Bygd du oss klett, sæler han med over i høyre og gjer etter tog som han har hørst. Gjer etter tog. Det er kanskje av, da glemmer jeg menga. Han bygd klett. Han som høyrer og gjer ikkje, han bygd samt, og så plankan blir ikke bare sett ned i sanden. Når silverstabbar, nå blir det ordentlig av mystisk dette her. Når silverstabbar blir støpter, når sånne fundamentklossen, når klossar, tar blir sett ned i sanden, disse klossaner, man kallar det for det, og så blir disse plankene her sett ned av disse her silverstabbaner, som fundament. Det her skulle ta standa plankene. Han heter jo koppa. Det var skyld. Og det var ikke gaver. Hetta sølvet ble finnet sammen vi. Hetta var en løysegjald. Det sendes hållet, Gud sier Moses, gjer no mantel, med usjøsfolk, til deg, og de skulle gjalta en halvan sekel av silveret, som løysegjald for sitt liv. Det skulle gjøre. Halvan sekel av silveret, hin rujtje ikkje meir, og hin fatak ikkje minne. Lukka mykje rujkla fataks. Halvan sekel skal du betala som løysegjald for ditt liv. Og ur tog silveren skal du støypa nekra stappar. Og der skulle være fundament under öllun halvdom. Her er halvdom standa. Her er skylde som løysegjald, kraft løysegjald, ikke gava, kraft løysegjald. Fundamentet stendur av en løysegjald. Nu er det akkurat av jól. Hva sender du Lukas 2? At da Quirinius var landsøvdinge, så sier han at lad nu, og nu har man ikke gjørst annet enn lust til Lukas 2, og nå er man fann ivast i hver var kvør. Om hens høyner gikk jo fra Augustus i Kaisara, at atler heimeren skulle skrivas i mantel. Ikke det jo? Det var Israelsfolk, og vi ble talt i mantel. Vart vi i mantelen skulle gjalta en halvan sekel av sylv.
Nu sier Augustus Kaisari at alle heimeren skal skrivas i mantel. Hva hendte da? Da ble løysegjaldet født i heimen. Da ble Jesus født. Løysegjaldet sjå. Han skal frelsa folksut. Og troligt, da. Løysegjaldet kom inn i heimen. Hver ursaksmæver skulle gjalda en halvan søkel av sulle. En rujt ikkje meir, og en fatat ikkje minne. Öll lyka, det kostar lyka nek for öll. Hundredovis av årensheitene skulle alle heimene skrivas i mantel. Og takk om løysegjaldet inn i heimen. Lyka for öll. Ryker, fadager, halvur segla sull. Halgedomeren kvulti av løysegjalden, frelseversen. Utrolig av vekkert. Helt eina standan skal orgods honke saman og gjøre mening. Og tid, tog tabernaklet alltid eisen så utrolig, og tempelet så avverst, ångsvekna. Leses av boken her, speklian, hon delte opp i litt små kapitler, så det nevnt nok. Tog at Augustus og Quirinius og Jesus i kroppe og vattrar og alt det, øyla fitt alt det her. Løysegjalt. Hva kostar det da? Hva god var oppi av Sinai og menneska var her nere. Menneska kunne ikke komme opp til god, god kom ned til menneska. Jeg tror jeg kunne si til det var samfellet vi hinn livande god. Det kostar i honom helt og medallet. Til han kom ned til okkon. Og hetta viser til at det ikke tilfeldig at vi kunne si til her det, vi året gods, at vi kunne ha samfellet, njóta samfellet vi hinn livande god, og til åttan, jeg vet ikke, til nevnt å si hvordan det er nå, jeg levde ikke 100 år så igjen og alt det der, men jeg så ikke alt for en trend, det brøtt nek, og i munnen løy vi samkommer, det brøtt og møter jeg nek. Somt til det gåa, og andre ting til det verre, og ikke nive, men alt som er brøtt, til en hukkbordsbrøyting for en frammeisende. Det at alt er så deilig, det her at selvfølgelig frelste god med. Altså, hallo til da? Ha? Altså, det er ikke fantastisk at jeg kan ha samfunnet med god. Altså, god skal være glad for det han kan kalla seg min vin. Jeg har sånn ekkert ære å velge med. Simpelt enn, altså. Ja? For helt han serverer. Men hatt her er en sånn jeg vet ikke om man kallar det for en sørt som er kommet inn, men synes jeg sannsyn her om at simpelthen at god frelsesmiddel er her så nekvire. Nei. Det her var vi ikke. Men han kom nye til okkon. Vi hadde ongan chans å komme til han. Og takk hetta Arnvid takk en stekk. Nå hittar vi nyr og her. Nyr og tabernakle. Hvis vi uimynd okkon, hvis vi uimynd at ikkon at vi nå hittar inn og ser søyen her. Så er det litt hår her. Man sier, det er simpelt. Det er hatt en hår, det er åpelskjæra. Tætje av tabernaklen. Det var det 4. Det var 4 dukar og blir spentur. Det kan jeg lukka si at eisni at til ringt av vera 100% sikker å si at såleis sa tabernakli ut. Tog jeg at her er en tekster som kan skiljast og misskiljast, og man kan skapa seg en mynd av hvordan det er, men å si 100% av såleis varta,
Så skulle det ansatte ikke hvis jeg ikke sier det, at ja, så har vi kommet misskilt av ordentlig, helt sikkert. Her finnes en duker her, duk nummer 1. Nå tar sånn tætja, annars det jo regnet ned i t-shirt smart. Og så var det en annen duker utan nå her. Og så var det en 3 duker. Utan nå her. Og så var det en 4 duker. Utan nå her. Her var 4 duker. Eller täk, eller tåk. Spent og driver tabernaklet. Det var tætja tabernaklet. Ta 8. Ta stendur i tøying Victor Danielsen, så hatt det var showkumskinn. Jeg vet ikke hva det er for noe. Ikke peiling. Om det en kåper, eller en showkick, jeg vet ikke hva det er. Men det var akkurat slä av lever i et la skinne av omkring slä. Det var tjukt og halvførst. Dette var ut i øymørsene. Her var sander og vinter og bekande sol og anna. Dette var jo akkurat halvførst materiale som de hadde ta. Og da tog satt utanfor her og hukte etter tabernaklen, så såst den her bruna, oentranta kiksa jeg tætj. Hadde var tabernak, hadde var halvdjedommer gods. Et brunt sjåkumskinn. Utan som sagt, jeg vet ikke hva det er for noe, men akkur oentrant akkurst. Ikke spesielt, wow, man sier at såst at det her vil jeg inna. Det var det som han sa. Et brunt skinn. Nå, innenfor her var et annet skinn. Og nå får jeg vite vi finner det her. Nå har jeg jo glemt akkurat hvordan i rettjefylgjan vi er. Hei det her omstående. Han var at det var reilita vekkraskinn. Jeg vet ikke akkurat, det at man sier en eller annen form for skinnjatter, og sikkert penare og bleitar mjukare enn et åttare. Det 3, det var geitaodl. Og det innara, det var funt, tvinnaløyn, blått, purpurrett og skarlagsrett tegv. Og her skulle de brodera og seima mynter av korrupon og annen oi. Det han sier, at det såst her, hukte så såst det bruna skinn. Da du var prester og kjørte tjernast inn i tempelen, eller inn i halvstånden for gode, så såst du at det her skarlagsreia, purspur og alt det her mynster, korrupar og vauter og seimeiren og i samme hus. Hver sitt perspektiv. Så stod utanfor jeg hukte inn, simple sånn sant. Var så innanfor jeg hukte ut. Wow, det er flott. Hvordan sørst du Kristus? Stegg at her. 8 så leia Kristus, Jesus, åntrant, ja. Kjeilet. Grævda sinde gypre. Det er slett ikke gale. Sinde meir. Langer inn. Samt personer. Prestaner. I det er ødel sykvande prestar. Og vi eier sånn rätta perspektivet av Jesus i ötleforen wow, det är vackert. Men han vant sig var utanför i hygger och säger oj, jag hade det ointrant. Samme hus, samme personer. Og i okkara, og til så en annen søye av det eisen sig vi at bedre og bedre vi kommer å kjenne Kristus, vekrar bliver han. Langer inn kommer vi større, dyrare og flottare verden fyrir jokken. Bedre vi kommer å kjenne. Nå har vi da fått en kaffemån eller en stekk, og så ber jeg det om man har løtt.